Det var råttebord der, ja. Ja, og når jeg løsnet en bordet, så begynte det å skje ting. Og dere var bare akkurat det? Ja. Det var noe som gjorde at de tok av bordet. Det var råttebord der, ja. Ja, og når jeg løsnet en bordet, så begynte det å skje ting. Ja, du er hele familien, ja. Det er ingen som gjør et sånt. Det er ikke mange fulgte på alle sider. Så der, ja. Var bort. Ja, det er halv. Men var det ikke halv igjen med panelen, tenkte jeg. Den hyller seg i tømmer. Ja, han lever jo i herre. Ja, det er vel.